Ingen motsetter seg det. Enstemmig. Så det sak 68, oppfølging av politiske vedtak, retningslinjer og rapportering. Jeg har bare lyst til å presisere at kanskje innstillingen kan oppleves noe uklar. De punktene som det vises til, 3 og 4, som reglementsutvalget ser nærmere på, de står jo også omtalt i selve saken på øverst side 3, grønne ark. Besvarelse av spørsmål fremsatt i politiske møter og besvarelse av spørsmål utenom politiske møter. Innstillingen fra formannskapet i to punkter. Rådmannens forslag til retningslinjer for oppfølging av vedtak tiltres, og reglement for sektorutvalg endres slik at rådmannen rapporteres oppfølging av vedtak hvert halvår. Og jeg bare lyst til også å informere kommunestyret om at vi skal innen første kommunestyreperiode, eller første året av den første kommunestyreperiode, ta opp reglement. Og formannskapet vil således behandle reglement på sitt siste møte før jul, slik at saksprosessen i gang. Da tilfredsstiller vi lovkrav. Marianne Ribbemoen, deretter Ole Andreas Lille Olsen. Takk, ordfører. Jeg har lyst til å beramme administrasjonen for det kjempemessige arbeid de har lagt ned i disse listene. Jeg forstår godt at her ligger det veldig mange timer fra veldig mange ansatte. Men for oss som politikere det så nyttig å kunne bla bakover, følge sakene. Vi lurer på hva har egentlig skjedd med sakene og de som vi fremmet eller flertallsvedtak som ble fattet. Og nå har vi endelig listen og vi har verktøyet. Veldig bra jobba. Så synes jeg også at kontrollutvalget fortjener ros, for det var de som tok initiativ til at dette kom opp i det hele tatt, for de påpekte at man trengte denne typen informasjon og oppfordret administrasjonen til å gjøre dette. Så det blir dobbelt ros. Takk. Hyggelige ord som vi kan slutte oss til. Lille Olsen, Venstre, deretter Ida Ome Pedersen, Fremskrittspartiet. Ja, takk, ordfører. Jeg vil slutte meg til Ribbemoens ros av forskjellige ledd. Det svært nyttig å få slike oversikter, og det svært nyttig at vi nå i ferd med å innarbeide en rutine for en slik tilbakerapportering. Den både oversiktlig og grei. Hvis jeg skulle ønske meg noe mer, så måtte det være at hvert enkelt punkt var nummerert, slik at det ble enda enklere å vise til. Men det jo for så vidt en detalj. Jeg har noen kommentarer til enkeltpunkter og oppfølgingen av dem. Jeg regner med at det anledning til å komme med noen slike kommentarer her, selv om det retningslinjene og rapporteringen og hva som eventuelt skal inn i sektorutvalgenes reglement vi i første omgang invitert til å mene noe om. Men jeg har tre ting. Det et par ting som jeg synes har tatt uforholdsmessig lang tid. Formannskapet behandlet allerede i februar to saker som angikk rullering av risiko- og sårbarhetsanalyse. En intern for Bærum og en felles for Asker og Bærum. Det varslet at rådmannen arbeider med saken og kommer tilbake med forslag til tiltak. Dette ikke ment som kritikk, jeg vil bare påpeke at det særs viktig arbeid og som må prioriteres høyt. Og så det en sak som faktisk feil, og det var undertegnende minnet til formannskapets møte 14. mars om at det ble sett på strømforholdene utenfor gadettangen i forbindelse med utfyllingen av massene der. Det står i statusfeltet at denne saken avsluttet og at dette spørsmålet besvart i møte 11. april, men dette medfører ikke riktighet. Svaret den 11. april angikk kun utfyllingens konsekvenser for arrangementer på Kalvøya. Strømforholdene er enda ikke undersøkt, og så vidt jeg har brakt på dere, det ikke engang strømmålere satt ut. En tredje ting hvordan saker oversendes rådmannen skal tilbakerapporteres. Her har jeg ett eksempel. Når det gjelder Sævareids interpellasjon av Blunkerudveien, som ble behandlet i formannskapet 18. april, så ble den oversendt av rådmannen. Det står at saken avsluttet. Men da burde strengt tatt et resultat av oversendelsen være rapportert tilbake i forbindelse med denne rapporten. For øvrig har jeg ingen kommentar til rådmannens forslag. Vi må i tillegg finne ut hvordan oppfølging av vedtak i planutvalget skal tilbakerapporteres, men det foreslår jeg at reglementsutvalget ser nærmere på. Takk. Og representanten Lille Olsen også en del av det utvalget. Ida Ome Pedersen. Takk, ordfører.
Jeg er enig i at dette er en god oversikt, men jeg vil etterlyse en sak, ja. Og det er at 2. november 2011 så behandlet kommunestyret en sak om arbeidsgiverstrategi, og jeg fremmet da forslaget om alternativ turnus. Forslaget mitt ble oversendt formannskapet, for så ble oversendt til rådmannen. Og jeg kan ikke finne forslaget mitt hverken i kveldens sakspapirer eller gjennom søk da på hjemmesiden. Derimot så finner jeg da Tormund Espelin sin etterlysning av saken i formannskapet 14. mars, og Espelin fikk da beskjed om at saken skulle opp høsten 2012. Så nå er egentlig høsten 2012 kanskje litt over, i hvert fall i kveld. Og jeg regner ikke med at vi kommer til å få saken på under heldagsmøtet, så da håper jeg at vi ser den da tidlig vinteren 2013. Takk. Takk for viktig påminnelse. Det er ingen flere som har tegnet seg. Innstillingen har vi i to punkter, nederst på side 5. Ingen har tatt ordet for å komme med noen endringsforslag. Anser det som enstemmig tilslutning til innstillingens to punkter.